Ok, Tara, velkommen inn. Wow. Jeg tror det 8. etasje. Ok. Morgen, da vi på opp til hattemarkeren i 8. etasje. Så tenkte vi å spasere ned til sjappa og lage noen hatter. Følg med hvis du vil hilse på en av Oslos råeste menn. Sjekk her. Felles antenneanlegg installert i dette hus. Da vi på Frogner, ass. Oslo heldig som har hattemakeren som befinner seg i byen vår. Han har stilt ut på Paris Fashion Week, New York Fashion Week, masse runway shows. Han heldig råd. I tillegg så han en av mine beste venner også. Silje! Det var hyggelig å se deg. Oi, det var fin sommerkjole. Takk. Hei! Velkommen til bransjen med en masse gode venn. Faen, du lukter godt som alltid, ass. Ja, som alltid. Hei, takk for sist. Her står vi og røyker sigar en sen mandagsaften, tar seg en whisky. Ser ut til Oslo, og så lurer vi på hvordan i helvete gikk det så gærent. Så her er altså min gode venn, min soulmate, Christian Rebelli. Han dro fra Bergen til Oslo og startet en hatteforretning midt under covid. Det er jo jævla rått å gjøre, det sier litt om fyren. Alle butikkene legger ned, og han åpner opp en hattemaker, som kanskje er en av de hardeste nisjene. Jeg har vært rundt over hele verden med hattene sine, på supermodeller og alt som finnes. Laget hatter til mange av Oslos legender. Men først og fremst så lager alle hattene Nix går med. Men Nix har vært med og laget sine egne hatter selv, så det var jævlig fett. Ja, det er jævlig, og når Nix kommer inn i kjappa og lager kule hatter, så er det bare It's only rock'n'roll. Ja, vi skal lage ferdig noen hatter i dag, altså. Ja. Og der har vi det kuleste bildet. Det kjøpte jeg av Paul Enger, verdens mest kjente kunststyr, han som stjal Skrik og hele pakken. Jeg møtte han ned på en pub her. Og så dro vi på fylle etterpå og fortalte røverhistorier begge to. Men det er signert opp ned. Det er signert opp ned. Det er Pushwagner og Paul Enger i sånn her. Paul Enger påstod at det var en collab. Jeg er litt usikker, men det var verdt historien. Hva gjør du, Christian? Vi laget Cherry Blossom. Det var så jævlig deprimerende med hvit. Det ser ut som vi skulle i begravelse. Sette det her og vente en måned, så kommer det kirsebær og diamanter. Tara, skal vi stikke og lage litt hatter? Ja, vi stikker og lager hatter. For det er alt for varmt oppe på verandaen. Nei, Silje. The Mad Hatters home. Velkommen hjem. Og så er jeg lei av Nix, når han har laget for mye styr og selv, så bare gjør jeg sånn. Fuck you. Fuck you. Så brenner vi den opp. Og så angrer jeg alltid, så bare, nei, kom tilbake Nix, kom tilbake Nix. Bare lytt på den her, den passer. Den passer. Den er perfekt. Den er perfekt. Vet du hva som skjedde? Meg og min kone, med dama, gikk på en av verdens dyreste beachklubber. Og så bare gikk vi rundt der med ny hatt, begge to. Og så var det bare en sånn jævlig kul dame der, så bare, kom her. Vi bare, nei. Alle skulle ha tak i disse hattene. Så gikk vi bort opp det jævlig venn med henne. Ja. Og så bare, jeg driver et eller annet det største klesmerket i Australia. Begynner i New York nå, skal åpne New York Fashion Week, det heter Bronx & Bank. Og hun bare, kan jeg få hatten din? Jeg bare, nei. Vi trenger hatten, og så bare gikk det 2 uker. Så ringte hun bare, jeg mente det, vil du komme og åpne hele New York Fashion Week? Vi har verdens største supermodeller. Og jeg bare, all right, cool. Let's go, honey. Det er helt sykt. Så dro vi over der, og så bare åpnet hele New York Fashion Week med Bronx & Bank, som de lager klær for Beyoncé og noe sånt. Så det var bare en sånn der way tatt ut av et eventyr. Altså bare, så når man går med hatt, så blir man da det kuleste på de kuleste, dyreste beachklubben i verden. Man blir lagt merke til, og you have to be special. Alle hatter du kjøper på butikken, sant? Det er bare å sette den i en maskin, og så bare kommer damp, og så bare trykker de ut som alt annet. Mye kulere enn håndlag, da. Mye kulere enn håndlag. Du trykker de over lagerformen selv. It's different. Ingen har slik. Det blir fett. Så det er jævlig fett. Når jeg begynte å lage hatter, så tror jeg det var 100 hattemakere i verden. Det er sykt. Det var special. Så it was special. Det var veldig, jeg tror dette er eneste hattebutikken som finnes i hele Norge, som lager faktisk hatter. Heldig som får lov å henge her, da. Ja.
Det her egentlig da bare Ting som har gått gærent. ting som hattmakeren mener har gått gærent. Da. Men jeg mener jo at mange av de kan bli dritkule. Så jeg pleier alltid å gå her og finne hatter da, og skulle ta med meg. Jeg tenkte kanskje vi kunne finne en som Tara kunne style. Kanskje en av disse to. Kan jeg gjøre denne her? Do it, baby. Do it. Det er dritgøy da. Ja. Men det jeg alltid gjør er at jeg går alt for overboard. Men jeg vil at den skal være litt crazy. Den hatten her begynte meg og Nix på det er et 3 år. Det var rett under covid. Vi hadde en sånn her kunstutstilling sammen. Vi lagde kunst ut av hattene. Noen ble ferdig, mens noen gikk til helvete. Og den her klarte vi ikke rekke i tide. Men nå ligger den her som et gult, blankt ark. Klar til å gjøres ferdig. Her blir jo basically som om Monet og Axl Rose samarbeider på en hatt. Jeg har fått dilla på en syk uniform, men ingen andre her som har den på sånn. Det går i stil her med en klassefasong. Jeg er på et annet platå. Uimotståelig, det er uslåelig. Noe jeg står i som er uvilkårlig. Uniformen er på de, men det kler så dårlig. Homie, her er noe man bare går i. Den fletten ble jo helt rå da. Den passer til fargene til den hatten. Den er på. Det er noe bortkastet med å være for seriøs på jobb, er ikke det? Jo. Det er sånn her, fuck that shit. La oss ta en fyr på noe. Tenk deg hvis kidsa fikk Let's blow brenne, up this tenk deg shit. hvis kids fikk brenne et eller annet hver gang de kom på skolen. Ja, Nix, Da hadde i hvert du må fall si, gutter digga å gå på skolen. du må si hatten mens jeg holder en sånn på skulderen. Kom igjen, Nix. Og så spiller jeg på den som et piano. Si. Ja, det er rått at du holder en symaskin på ryggen, så står jeg og syr på den. Folk bare, ok, det er sånn du gjør Det det. er sånn du skulle gjøre det. Det er kul, den lille laseren, og den skyter bare på der. Jeg har bare smashet den på post-it-lapp, og så tar han den inn i en app på mobilen, og nå skal han bare sende den rett gjennom internett, og så ut av den lasermaskinen. Jeg vet ikke hva han legger i Lost Boys, men maybe we are. Lost Boys er jo egentlig gjengen til Peter Pan da, i Neverland, så de vil ikke jobbe, og de synes de voksne er kjipe, og de henger opp i trærne og drikker pils og står på skateboard og sånn. Er det jenter i Neverland? Er det ikke bare gutter på Lost? De er jo jenter der selvfølgelig, de er... 13. Det der er så rart å se på. Let's go to Nick's world where the Lost Boys is high on life. Where the Lost Boys is found. Where the Lost Boys Ja, is found. der sa du det. Ja. Let's go to Nick's world where the Lost Boys are found. Klipp. Det er bra ordtak, så takk for det. Det skal jeg bruke. Skriv på gravsteinen min. Velkommen til Nick's world, her hvor Lost Boys Men det stemmer, det verste er at det stemmer. finner seg selv. Det verste er at det stemmer. Ja, klart det.